Humorsuksess har vi I egen høye person Robert Stoltenberg for første gang som seg selv på TV. Det ganske fascinerende. Det der ikke forskningsmessig gjort, altså. Har du sett på det treet der? Hva du driver med her, da? Står her og så med TV. Altså, dette jo ikke noe TV-studio akkurat. Nei. Sist jeg sjekket, så var det en gang, altså. Ja, Robert, altså, nå var jo avtalen at du skulle komme som deg selv. Du deg selv nå, eller? Selvfølgelig jeg meg selv. Det var jo det som avtalen, jo. Og altså, men jeg må jo si at du minner jo litt om Narvestad privat også, da. Den var ganske vond, altså. Så få den, sling til trynet. Ja, ok. Den vond, altså. Jo, men greit nok, nå driver vi bare opp og viser til høydepunkter fra året som godt. Høydepunkter, ja. Akkurat. Ja, ja, det vel snakket med et 5-minutters program, da, tenker jeg. Ja, for det må jeg si, altså, det største høydepunktet på NRK I år, det var avknappen, altså. Ja, okay. Rett og slett, unnskyld at jeg sier det. Jo, takk. Jo, bortsett fra Borettslaget, det var innmari bra. Det var bra serie. Har du sett på det? Den hadde noe greier, altså. Jo, men det passer jo fint. Flink på figurer. Jo, det passer fint, Robert, for vi skal vise et klipp nå fra nettopp Borettslaget.